Amen. Amen til det. Skal vi gi en takk til de for... Flinke folk fra Flekkerøya. Øystein heter jeg. Jeg har fått beskjed om å introdusere meg selv. Jeg er veldig glad i min kone, altså. For jeg ble litt sånn tatt på, liksom han sier, gleder du deg til din kone kommer? Ja da! Altså, så jeg bare gjorde sånn. Og jeg bare tenkte, hvis hun ser på denne livestreamen, da kommer hun ikke. Så hvis du ser på noe, frue, der hjemme, så er jeg like glad i deg nå som jeg var... Når jeg fant deg som en litt umoden 11-åring og fridde. Og vi giftet oss. Og vi så nesten like ut på bryllupsbildet som på konfirmasjonsbildet. Vi tok konfirmasjonsbildet like etter bryllupsbildet. Gift med hun. Fin dame. Jeg har en datter på 18. Det er en uting at barn blir myndig. Men det er hun blitt. Jeg var et fantastisk barn. Og så har jeg to gutter. En på 15 og en på... På 12, og når de var litt yngre, så skulle vi i kirken, og så var de inne på badet og gjorde seg klar, og han ene han hadde lue på. Og så sier den ene til den andre, du kan ikke gå med lue i kirken. Og så sa den andre, jo, i vår tid kan man det. Så disse barna er oppdratt strengt religiøst i vår familie, og vi leder en menighet i Bergen som heter Saltbergenkirken, og det har vi gjort nå i 13 år, 14 år snart, og... Og vi synes det er fantastisk kjekt. Og vi har bønneuke denne uken i Bergen, som heter «I din nærhet», hvor vi snakker om Guds nærvær. Vi er opptatt av det som vi sang i den siste sangen her. At når vi er sammen og tilber Gud, så kommer han nær. Og jeg synes det er en ære og en glede å få lov til å være her med 39 menigheter i Kristiansand. Det er fantastisk bra. Og når Rune her, min gode venn, som ble født i 1990, sier at det sitrer i min kropp fordi at for jeg ser bilder av en by som det ikke regner i, så er det sant. Men så tenkte jeg liksom, hva skal svaret mitt være til at han sier at jeg har lyst til å flytte hit? Ja, jeg kan jo plante en menighet i Skjuttavika. Jeg kan jo, altså vi har jo snart dekt hele byen, så jeg bare tenkte, der Kapten Sabeltan er, da er det i hvert fall helt klart hvem som er fienden. Altså, Men det skal ikke jeg gjøre enda da. Jeg er venn med dere alle, men... ja, ok, nå må jeg preke igjen, nå kan ikke jeg. Jeg tilhører en generasjon av forkynnere som ikke preker med kalender, sånn som generasjonene før. Jeg preker på med klokken, så jeg skal ikke ta alt for lang tid. Men jeg skal si noe... Men jeg skal si noe som jeg tror er viktig. Når jeg var student i USA, så skulle vi snu hjemover. Jobbet i en menighet utenfor Minneapolis, og... Var nede i kjelleren og ba til Gud, og som alle unge menn som tenker at jeg skal redde verden, så ba jeg, Herre, hvordan skal vi vinne Europa for Jesus? Og jeg opplevde som om Gud talte til meg og sa, om dere bare gir dem Jesus. Så protesterer jeg litt, og så sier jeg, ja, men det gjør jo den pastoren, og hun forkynneren, og den organisasjonen, og... Og så var det som om jeg opplevde tilbake at Herren sa til meg at om dere bare klær av Jesus alt det dere har kledd på han som gjør at folk ikke ser han klart, da vil folk ønske å ha Jesus. For vi er kristne fra ulike tradisjoner, mange i dette rommet. Andre har kommet på avstand fra Jesus. Andre har valgt at jeg ønsker ikke å ha en tro. Men det er nemlig slik at Jesus, han har noe med seg som blir litt sånn borte bak de politiske fargene vi henger på han, bak de kulturelle normene som vi sier at det han står for, blant de tradisjonene og de uttrykkene som vi skaper rundt han. Pastoren i Imi-kirken i Stavanger, han sier det slik, Ola og Kari har ikke sagt nei til Jesus, de vet bare ikke hvordan den ser ut. Så jeg lever på en måte med den utfordringen i meg, i mitt daglige virke som pastor i Bergen, så tenker jeg om vi bare vil gi dem Jesus. Jeg tror at Jesus er verdens beste nyheter. Jeg tror at evangelium er gode nyheter, og jeg forkynner det uten å skamme meg, og jeg håper at i løpet av denne kvelden her så skal noen av dere
få lov til å se Jesus enda klarere. Og jeg håper at du skal kunne få ham til å stige fram fra en bibeltekst som jeg skal dele med deg øyeblikkelig. Fordi at Jesus, han er glad i både de som kjenner seg innenfor, og de menneskene som opplever seg utenfor. Jesus, han er, ser alle. Rett før jul nå så var jeg i India. Jeg er ofte i India. India, hvertfall 1-2 ganger i året. Vi har startet arbeidet nede for noen år tilbake. Startet vi en bibelskole hvor vi trener folk som skal starte nye kirker. Jeg er veldig opptatt av det å starte nye kirker. Så vi har nå trent over 200 kirkeplantere der nede. Plantet over 200 menigheter, og sett de siste 7 årene over 9000 mennesker kom til tro på Jesus, og det er utrolig gøy å se at det funker. Altså, det brenner i hjertet, og folk elsker Jesus. Jeg synes det er kjempegøy. Og jeg tror menigheten hjemme i Bergen av og til at hvis ikke de liksom kjerper seg, så flytter jeg til India. Altså, India er jo et fantastisk mulighetenes marked. For, unnskyld uttrykket marked. Men altså, i forhold til størrelsen på vårt land, ikke sant? Jeg er i India, så jeg er i New Delhi, og så taler jeg også, og sier jeg, jeg kommer fra Norge, og i Norge så er vi 5 millioner mennesker. Og de begynner å le. Altså, de hånler, og så sier de, that's like a bus stop in New Delhi. Det er sånn som et busstopp i New Delhi, sier de. Fordi at det er så enormt med folk, ikke sant? Men jeg er gjerne da inne på en campus eller inne på et sted, og jeg forkynner, og graduasjon, det betyr da når studentene blir ferdige med studiene sine, så har vi skrevet navn på, og jeg tar bilder med alle sammen, og jeg kjenner de, og de kjenner ikke meg, men altså vi kjenner hverandre på en måte, og jeg vet hvem disse folkene er. Men når vi reiser fra det stedet, og tilbake inn til hotell, eller tilbake inn til Varanasi, eller tilbake til Delhi, så er det så enormt med folk. Og noen ganger så kan jeg bare kjenne det at når jeg ser utover de der slettene, ser de der lysene rundt omkring, så ser jeg så uendelig med mer mennesker som jeg ikke kan navnet på, og jeg bare vet at jeg kommer aldri til å kunne klare å nå frem til dem, og da blir jeg sånn, altså jeg hyperventilerer ikke, men jeg får nesten sånn, hvordan skal vi nå alle disse menneskene med evangeliet med Jesus? Jeg kan få samme følelsen hvis jeg flyr over et sted hvor det er klart, og jeg kan se ned, og jeg ser en kø av biler, og jeg ser masse hus, så kan jeg tenke, hvordan skal vi nå frem til disse menneskene med evangeliet om Jesus? Derfor finner jeg trøst i den teksten som vi straks skal lese her, fordi at i denne teksten som vi leser, så finner vi noen som er innenfor og er elsket, og så finner vi en annen person som er utenfor og langt borte, men begge to blir sett av Jesus. Skal vi gå til Markus evangelium kapittel 5 sammen, og så leser vi. Mens han, altså Jesus, var nede ved sjøen, så kom en av synagogeforstanderne, han het Jairus, og da han fikk se Jesus, så kastet han seg ned for føttene hans, bønnfalte han, min lille datter holder på å dø, sier han. Kom og legg hendene på henne, så hun kan bli frisk og få leve. Og Jesus gikk med ham, fulgt av en stor folkemengde, som trengte seg inn på ham. Jairus er innenfor. Jairus, han er dannet, han er velkledd, han er synagogeforstander, han hadde mest sannsynlig vært på fellesmøtene her. Fordi at han har det som skal til, og hans datter er 12 år, og han trenger et mirakel fra Jesus. Så Jesus, han er grei, vet du. Så Jesus blir med han hjem. Men så skjer dette. Det var en kvinne som hadde hatt blødninger i 12 år. Hun hadde lidd mye hos mange leger. Alt hun eide hadde hun brukt uten å bli hjulpet, og det var heller blitt verre med henne. Hun hadde fått høre om Jesus og kom nå bakfra i folkemengden og rørte ved kappen hans. For hun tenkte, om jeg bare får røre ved klærne hans, blir jeg frisk. Men en gang stanset blødningene, og hun kjente kroppen at hun var blitt helbredet fra plagen, og i det samme merket Jesus at en kraft gikk ut av ham, og han snudde seg i folkemengden og sa, hvem rørte ved klærne mine? Disiplene sa, du ser hvordan folk trenger seg inn på deg, og så spør du, hvem var det som rørte ved deg? Men Jesus så seg omkring, og så fikk han øye på den som hadde gjort det. Kvinnen skalv av redsel, for hun visste hva som hadde skjedd med henne. Og kom, og så kastet hun seg ned for ham, og fortalte ham alt sånn som det var. Og da sa han til henne, din tro har frelst deg, datter. Gå bort i fred, og vær frisk fra din plage. En er innenfor,
ønsket, elsket av sin far som stiller opp for henne. En kommer inn i historien vår. For det er det hun gjør. Hun sniker seg inn i Markus kapittel 5. Og vi kan ikke navne på henne engang. Og det eneste hun gjør, det er at hun forsøker å dra med seg alle de av oss som kjenner at vi er utenfor. Vi som er der ute i mørken plass. Vi som ikke er inkludert. Og så tar hun oss med inn, og så setter hun oss opp foran Jesus. Og så ser vi i den teksten som vi skal se på nå i løpet av de neste få minuttene, hvordan Jesus blir stående som den som blir sett, men også den som ser. Fordi at han er selve sentrumet som gjenoppretter alle de menneskene som føler seg utenfor og avvist. Vi leser om igjen vers 25. Det var en kvinne der som hadde hatt blødninger i 12 år. Hun hadde lidd mye hos mange leger. Alt hun eide hadde hun brukt opp uten å bli hjulpet. Det var heller blitt verre med henne. Denne kvinnen er i en desperat situasjon. Hun er i en situasjon hvor hun ikke bare er økonomisk ødelagt, helsemessig fullstendig ødelagt, men hun er også sosialt fullstendig isolert ifra de menneskene som er rundt henne. For ifølge tredje Mosebok, som de forfektet på den tiden at det var viktig å opprettholde renselseslovene, så var en kvinne uren om hun blødde i 7 dager. Blødde hun flere dager enn det, så var hun uren i alle de dagene hun blødde, og denne kvinnen har blødd i 12 år. Mest sannsynlig har mannen skilt seg fra henne, barna har sagt vi vil ikke være med deg, og hun måtte være adskilt fra alle de menneskene som ville bli urene om de kom i berøring med henne. Denne kvinnen er avvist. Hun er utenfor, som du forhåpentligvis ser på et bilde bak meg her. Hun er utenfor. Og hvis det er en tone som går igjen i den kulturen som vi lever i Norge i dag, så er det denne fortellingen om den opplevde utenforskapen som mennesker i ulike livssituasjoner opplever i Norge. Denne opplevelsen av at det er det som jeg er ikke godt nok for å være innenfor. Du kan lese de avisene om folk som synes det er for dyrt at ungene skal delta i idretten, eller de opplever at de havner på utsida av det som skjer i idretts-Norge med kultur og den type ting. Det er folk rundt omkring i vårt land som opplever at når samlivet går i stykker, så mister de både den de skulle dele livet sitt med, men de mister også alle de vennene som de skulle gått sammen med gjennom livet. Og alle bildene i fotoalbumet blir på en måte passé, for de var en gang, men nå sitter de igjen alene. I Norge er det en stor utfordring. Dette med mobbing, og det var for det glimrende å høre om det Pink-partiet, hvor man samarbeider med dem som jobber i kampen mot mobbing, men unger kan være utrolig kjipe med hverandre, og det har mye større konsekvenser enn det vi aner, både for psykisk helse og for sosiale livet for mennesker gjennom hele livsløpet. De kan treffe folk som er 80, som oppfører seg som barn, hvis noen bare bryr seg med å snakke med dem, for dette det setter seg, for ingen av oss kommer uskadd fra vår barndom. En opplevelse av utenforskap, eller mennesker som har havnet på utsiden av arbeidslivet, som havner i offentlig støttetiltak, havner på en slik måte at man havner i en forlegenhet rundt livet sitt. Det å være utenfor er vondt. Men problemet vårt når vi har mistet synet for Jesus, det at vi forsøker å komme oss innenfor igjen. Ved å gjøre bedre på skolen, ved å jobbe hardere med karrieren vår, med å prøve å gjøre visse ting for sosialt å bli inkludert, og det som dytter oss ut blir vårt forsøk på å komme oss inn. Og dessverre så blir det for veldig mange bare et strev som gjør at det gjør enda vondere her inne. Denne kvinnen kommer seg inn i denne historien, i retning av Jesus, fordi at hun har hørt noe. Og det som hun har hørt, dere, det står hun hadde fått høre om Jesus. Og fordi hun hadde fått høre om Jesus, så tenkte hun, kan det være at han er den som kan hjelpe meg tilbake igjen til livet?
For skal vi tro Markus evangelium, Markus ble jo skrevet litt annerledes enn Matteus og Lukas. Markus ble jo skrevet til oss bergensere, for det nøkkelordet i Markus evangeliet er ordet plutselig. Og grunnen til at ordet plutselig er viktig for oss i Bergen, at det plutselig regner, derfor må vi plutselig løpe, fordi at det plutselig kommer Jesus, og plutselig, at ting går sykt fort i Bergen. Men denne kvinnen, hun har hørt at Jesus går omkring og forkynner for mennesker. At han gir håp tilbake inn til folk. At han gir liv der det er livløst. Og fordi hun har hørt om Jesus, så legger hun ut på denne farefulle veien av å trenge seg på for å se om hun klarer å komme inn i den sirkelen som han er i. Kan hun komme til han? Hun som må holde seg borte, kan hun komme nær? Å være kristen forkynner i Norge en ganske artig ting. For dette, i julen er det ikke noe problem å snakke om Jesus, for det er jo, han er jo ganske ufarlig. Som den ungen sa, han som var på et sånt skuespill, julespill, det lille basushjernet er jo ikke så veldig farlig. Eller Jesus som en sånn konstruksjon for en kunstner eller en poet. Eller Jesus som kulturfigur eller kultfigur. Altså, men vi trenger i Norge at Jesus får lov til å stige frem som en som faktisk reelt sett gir liv og håp til mennesker. Vi trenger at Jesus kommer, altså på en måte, unnskyld uttrykket, ut av julekrybben og inn og blir relevant for vanlige menneskene sine i livet i dag. Dette rommet her er fullt av oppegående mennesker som har bestemt seg for at, vet du hva, han der, han er ikke bare en figur, han er ikke bare en historie, men han er en som lever, og han gjør forskjell. Men Jesus, han står innenfor en sirkel som denne kvinnen egentlig ikke har lov til å nå inn i. Fordi alle reglene er laget for å beskytte de andre ifra henne, men hun hører historier om folk som har fått livet sitt gjenopprettet. Hun hører historier om mennesker som har fått en annen vinkel. Hun hører historier om en sentersjef på Sørlandssenteret som plutselig opplever at livet endrer kurs fordi at de har møtt Jesus. Og vet du hva? Det tror vi er sant i Norge i dag. I menigheten vår i Bergen så har vi en ung mann som heter Morten. Morten, han giftet seg her for et par måneder siden. Vi lagde en film for litt siden om Morten sitt liv. Dere skal få lov til å se hvordan Morten møtte Jesus. Jeg kommer fra Oslo, og der vokste jeg på fornøya på 80-tallet. Jeg hadde to gode foreldre som alltid brydde seg om meg. Jeg også hadde vel som mange av oss alle de rette forutsetningene for å få meg et godt liv. Men det var ikke sånn livet skulle bli. Livet utartet seg i en helt annen retning. Allerede sommeren, da jeg var 11, gjorde jeg mitt første innbrudd. Det er på den tiden jeg kan huske at jeg begynte å pøble mer og mer på skolen. Jeg begynte å stjæle i butikkene, og 3 år senere så stjal jeg min første bil og prøvde å røyke hasj for første gang. Men inni meg var jeg egentlig bare en redd og usikker gutt som prøvde å finne seg selv. Hver gang vi drakk, så mistet jeg helt kontrollen. Livet mitt bare raste av gårde. Det var ikke lenger jeg som styrte det, men heller den stemmen av det dårlige selvbildet som jeg gikk og bar på. En stemme som fortalte meg at jeg måtte være en helt annen enn hvem jeg egentlig var. Det var jo ingen som måtte se hvem jeg egentlig var og hvordan jeg hadde det. Og det at jeg egentlig bare var redd. Etter hvert så begynte jeg å miste alle de gode venner mine på grunn av måten jeg levde livet mitt på. Alle konfirmasjonspengene mine brukte jeg på å kjøpe meg et opplegg med hasj. Og rett før påskeferien i 9. klasse så ble jeg tatt for væpnet ran av 2 bensinstasjoner. Da var jeg i fengsel for første gang. Fra der da gikk det bare nedover. Alle omstendighetene styrte livet mitt sammen med det dårlige selvbildet. Egentlig så trodde jeg at jeg var tøff, men sannheten var jo at jeg var en drittsekk. Selv om jeg kanskje ikke ville være det, så var det jo det jeg var. Jeg fikk en dom på 2 år for de rana, og havnet etter hvert inn på en ny varetekt. Det var der alt skulle forandre seg. Ikke med en gang, men det var der det startet. Etter et selvmordsforsøk og en nær døden opplevelse på en brennende celle, så møtte jeg Jesus. Jeg så det lyset som alle snakker om, men da jeg kom dit, så våkna jeg på korridoren i fengselet, full av aske og sot. Jeg har arr på armen fra da jeg skar meg med barberblad samme dagen. Skolissene røyk når jeg hoppet ned fra stolen, og jeg hadde blåmerker rundt halsen.
Jeg takker Jesus for at jeg ikke døde den dagen på cella, og at jeg i dag har fått livet mitt tilbake. Det tok mange tunge år før jeg forsto at frelsen holdt for meg. Men Gud viste meg at uansett hva jeg gjorde i 1994, så hadde han gjort noe 2000 år før det, for å redde livet mitt. Og den dagen Gud satte alt på plass og ga meg den rette forståelsen av hva han hadde gjort for meg, så ble jeg hel, og jeg ble rusfri. I 5 år jobbet Gud med sinnet mitt og ga meg en indre helbredelse. Og i dag, 22 år senere, så vil jeg bruke det som Gud har gjort for meg til å hjelpe andre som er i den samme situasjonen som jeg også selv en gang befant meg. Morten forteller en historie om sitt møte. Og i dette rommet her så er det 1000 fortellinger. Men veldig mange av oss opplever at den inkluderingen og opplevelsen av at ser Jesus meg, den er fraværende. Akkurat sånn som denne kvinnen, for denne kvinnen kjente at liksom, det er vel ingen som bryr seg om meg. Det er vel ingen som ser meg. Men så står det her at hun kom bakfra inn i folkemengden, ser du det? Det står her at hun kom bakfra inn i folkemengden, og rørte ved kappen hans, for hun tenkte, om jeg bare får røre ved klærne hans, så blir jeg frisk. Jairus, kom forfra. Fine klær, synagogeforstander, fellesmøtene i Kristiansand. Jairus, 12 år, alt tommel opp. Men hun, utenfor, kommer inn bakfra, sniker seg inn for å ta tak, for å snike til seg sitt mirakel. Kan du fatte og begripe hvilken kamp hun må ha hatt i sitt sinn når hun skulle bryte inn i sirkelen hvor det var ulovlig for henne å være? Hun var programmert til utenforskap. Sønnen min og jeg, vi går forbi noen elefanter på en reise, og så spurte han i sin barnlighet, bruker de kjetting for å oppdra de der? Ja, lille venn, de bruker kjetting for å oppdra elefanten. For når han er liten, så tar de en påle i bakken, og så er det en kjetting på foten, og så lærer elefanten at det er litt motstand. Men når han blir kjempestor, og så sterk at han kan rive opp alle påler og knekke ned trær, så trenger de bare en tråd fra den lille pluggen og bort i beinet. Fordi at når elefanten kjenner at det er en grense, så er det det som er grensen. Der er denne kvinnen. Men hun bryter igjennom, og med en gang, står det, stanset blødningen, og hun kjente at kroppen ble helbredet for plagen. Og i det samme så merket Jesus at en kraft gikk ut av ham. Og nå må dere bli med meg over til verdensbildet som de hadde på denne tiden. Om kvinnen tok i mannen når hun hadde blødninger, la hun noe på ham. Men plutselig så ser vi at her er det Jesus som står, og det er han som legger noe på henne. Og det er akkurat som om hele den religiøse historien til det jødiske folket bare får seg en megaknekk i dette øyeblikket. For nå er det slutt på at det er en ring rundt som skal beskytte den hellige mannen. Nå er det den hellige mannen som er kommet hit for å beskytte alle dem som kommer utenifra. Og i dette øyeblikket så raser religionens ekskluderende krefter. Fordi alle de menneskene som har syndet, alle menneskene som skammer seg, alle mennesker som ikke føler seg god nok, alle mennesker som ikke når opp, alle mennesker som føler seg utenfor, de får plutselig se at der står en Jesus i deres midte som gir kraft og helbredelse og liv til dem som er utenfor. Og Jesus kjenner det. Og han snur seg i folkemengden, og så sa han, hvem rørte ved klærne mine? Og nå er ikke Jesus sånn fornærmet. Det er ikke sånn at han skal ta henne. Men Jesus ønsker å gjøre et poeng ut at det finnes en liten dame her som vi ikke kan navne på, som har gått igjennom 12 års lidelse, og så finnes det en jente her
som vi kan navne på, som har levd 12 nydelige år med sin pappa Jairus. Men hun får lov til å trenge seg inn i historien, og disiplene de skjønner ikke at Jesus gjør et poeng. Så de sier, du ser jo hvordan folk trenger seg på deg. Og så spør de hvem var det som rørte ved deg, men Jesus så seg omkring for å få øye på den som hadde gjort det, og kvinnen hun skalv av redsel. For hun visste hva som hadde skjedd med henne, og hun kastet seg ned foran og fortalte ham alt sånn som det var. Hun hadde jo brutt regelen. Hun hadde jo trengt seg på. Hun hadde jo dukket opp på feil møte. Hun var jo ikke innenfor. Hun var jo utenfor. Men plutselig, når hun ligger der og bekjenner at det var jeg som tok i deg, så tar hun med seg alle de av oss i dette rommet, og alle de av oss som følger med på denne livestreamen, og alle de på denne jordkloden som ikke har et navn, og som ikke føler seg inkludert, og som ikke føler at man er verd kjærligheten, og som ikke når opp. Hun tar oss med inn foran Jesus. Han som holder i den flasken, som er den eneste trøsten, eller har prøvd hardere greier. Sånn er det. Det er sånn det er med mitt liv. Eller den som opplevde at livet gikk i stykker, og ting ble ikke sånn som jeg hadde tenkt. Sånn er det. Sånn er mitt liv. Eller den som har opplevd det å bli mobbet, kanskje på skolen, på arbeidsplassen. Det er sånn det er. Og jeg har lyst til å si til deg, du som er her i dette rommet, og du som følger med på streaming der ute, det er greit å si til Jesus, sånn er det. Fordi det han sier til denne kvinnen, det sier hun også til deg som hører her i dag. Din tro har frelst deg. Gå bort. Du skal være frisk og kvitt din plage. Jesus løfter henne opp. Han gir henne ikke bare helbredelse til kroppen, men hun blir satt tilbake igjen inn i sirkelen av liv. Og det er ingen grenser rundt Jesus, dere. Jesus blir stående som et sentrum som gir liv til alle mennesker. Og jeg drømmer om at vi skal få lov til å se i Norge i årene som kommer, at vi får kledd av han alt vi har kledd på han, så at Jesus kan få lov til å stige frem for den som han er. For det er ikke sant at det er en beskyttende sirkel av moral eller smålig pirkete atferdsreligion omkring Jesus. Det er heller ikke slik at han fører skam over de menneskene det har gått i stykker for. Det er heller ikke slik at vi er satt her for å bygge opp en fasade for å vise at vi får livet til. Nei. Det er så mange mennesker i dette landet som opplever utenforskapet og som trenger å bli med denne jenten inn i fortellingen. Fordi at i denne fortellingen så får vi alle lov til å se at Jesus er kjernen til tilgivelse og helbredelse og gjenopprettelse for oss alle, kan jeg høre et lite om. Jairus datter, 12 år, elsket, ønsket, fin kjole, hun får sitt mirakel. Det gjør også hun, som har opplevd å være utenfor. Og den Jesus, det er den Jesus vi trenger å forkynne i dette landet. Fordi at det er den Jesus som kan gi mennesker håp og en ny kurs i livet. Skal vi reise oss opp, og så skal vi be en bønn sammen, og så skal lovsangen få komme opp hit. Jesus, vi takker deg for at det er sant at du er en inkluderende Herre. Jesus, beklager på vegne av oss pastoren og presten og forkynneren og tradisjonen vår når vi har kledd på deg så mye styr som har gjort at det har blitt vanskelig for til og med folk på Sørlandet å se hvem du egentlig er. Og Herre, vi vender oss til deg, Herre, og vi vender oss til denne bibelteksten. For om å se litt klarere hvem du er. Herre, vi takker deg for denne kjærligheten til Jairus' datter. Og så takker vi deg for oppmerksomheten du ga til denne kvinnen. Og den oppmerksomheten som du ved denne kvinnen gir til alle oss. Som i perioder av livet vårt, eller som
et mørke i livet vårt opplever at vi er utenfor, avvist og isolert og alene. Herre Jesus, takk for at du står midt i dette rommet, midt i hver enkelt av oss sin verden, helt åpent, og gir ut en kraft av liv og helbredelse og inkludering til alle dem som kommer til deg. Og nå ber jeg om at du, når vi synger den sangen vi nå synger, at du taler til hjertene i dette rommet, og du taler til hjertene til de som lytter på streamingen og på internett og ute på TV. Jeg ber deg, Herre, om at du taler til oss. At vi kan få lov til å følge denne navnløse jenten inn i din nærhet og høre dine ord. At vi kan få lov til å gå til et helt nytt liv. Vi ber om det i Jesu navn.